Hjemme hos oss har hvert familiemedlem sin egen osteboks. På den måten kan vi følge med hvor mye hver enkelt spiser i måneden. Denne måneden kan vi se at Lukas har spist opp all osten sin. Men da kan vi bare hente litt ost, for eksempel fra min boks, og legge over i Lukas sin boks. Og på den måten så fordeler vi denne osten vi har. Og hvis vi skulle gå tom, ja, da er det jo bare å kjøpe mer.